Cetantallet i diesel er avgjørende for forbrenningen. Men hvordan påvirker det hva som faktisk skjer i motoren? Bensinmotorer kan også betegnes som gnisttenningsmotorer. I disse motorene er en blanding av drivstoff og luft normalt forblandet i innsugningssystemet før den går inn i forbrenningskammeret. Gnist på en tennplugg blir så brukt til å starte forbrenningen på gunstigst mulig tidspunkt for optimal ytelse. Dieselmotorer kan også betegnes som kompresjonstenningsmotorer, og prosessen er forskjellig fra bensinmotorer på flere vesentlige områder. I dieselmotoren blir luft brakt til forbrenningskammeret gjennom innsugningssystemet, ofte ved økt trykk takket være turboladning. Ettersom stempelet stiger, blir luften takket være det høyere kompresjonsforholdet i dieselmotoren komprimert til mye høyere trykk og temperatur enn i bensinmotorer. For å sikre at forbrenningen i en dieselmotor starter på riktig tidspunkt, er vi avhengig av nøyaktig timet innsprøyting av drivstoff direkte inn i forbrenningskammeret, som da allerede inneholder varm luft med høytrykk. I stedet for en gnist er temperaturen i den komprimerte luften tilstrekkelig til å igangsette forbrenningen når drivstoffet sprøytes inn i sylinderen. I virkeligheten starter imidlertid ikke forbrenningen umiddelbart. Det er en relativt kort forsinkelse mellom den initielle innsprøytningen av drivstoff og starten av forbrenningen. Denne tidsforsinkelsen, eller tenningsforsinkelsen, mellom den initielle innsprøytningen av drivstoff og starten av forbrenningen, påvirkes i stor grad av cetantallet i et dieseldrivstoff. Drivstoff med et høyere cetantall har kortere tenningsforsinkelse. Forbrenning starter tidligere og gir som en generell regel bedre motorytelse. Dette kan føre til lettere oppstart, mindre hvit røyk ved oppstart, mindre støy og lavere utslipp. Alle dieseldrivstoffer har et gitt cetantall ut fra deres grunnleggende sammensetning. I Norge krever bransjestandarden for diesel et cetantall på minst 51. Hos Statoil tilsetter vi imidlertid cetanforbedrer i all diesel. Vår diesel har dermed et cetantall som ligger godt over det som er standard i markedet. Dette gjør Statoil sin diesel til den beste og mest effektive dieselen for din bil.